Hallo alle ute, velkommen til Sly 2, episode 3. Skal vi se. R3-button, det er den. Det er follow Dimitri, det oppdraget der, det kan vi godt ta. Da skal vi bare følge etter den. Det er ikke sånn super vanskelig. Skal vi se, hoppe ned hit, sånn. Coast is clear for what? Of that I'm uncertain. Ring the bell and follow him without being seen. Then maybe we'll find out what he's hiding. Yes. Vi skal ringe bjella, og så kommer han. Der Dimitri. Nightclub-owner. Kommer den kule sangen. Han er råstillig, han er, altså. Hvor er fyren? Der er han. Og greier å holde og følge med, så det er litt sånn... Det er litt av poenget med oppdraget. Nå snur seg vel rundt. Sånn, bare sånn for å si om det kommer noen etter han. Fordi du kan ikke drive og gå rundt på bakken, altså. Det går ikke, da taper du. Det er litt av vanskeligheten med oppdraget her, da. Stolen bare der. Skal jeg ta slags pop over her? YOLO! Ah, det gikk. Ok, vi følger fortsatt etter den. Ok. Jeg vet jo egentlig hvor han skal, da. Han skal rett bort der, sånn. Det er ikke superlangt. Han skal ned, der var han vakten som du ser der borte går. Ned dit skal han. Nå han går en runde rundt først. Han er litt sånn dum. Nei! Shit. Tror vi klatrer opp igjen, ja. Det er her det er trygt, liksom. Det er så kul sang. Jeg får bare lyst til å danse, liksom. Skal vi se, vi klarer å hoppe bort dit nå. Også opp her. Også... Går vel han bare rett ned dit, gjør han ikke det? Jeg er vel på vanntårnet, er ikke det? Jo. Hehe. Tror vi bare står her, er sånn. Grr, aha. Så jeg bare trykker på den her. Han klemte halen i døra. Det la jeg merke til nå. Ja, da greide vi det oppdraget. Ikke sånn supervanskelig oppdrag, jo egentlig ganske enkelt. Det er bare to oppdrag vi skal ta nå, faktisk. Det er ikke en dritt, det. Ah, der ser vi greide å komme oss opp. Faller vi ned, så blir vi sett av noen der OP-vaktene. De der sånn, de er skikkelig over på... Åh, han har noe i lomma. Da... Nei! Jeg mente ikke det! Shit, de er så OP. Jeg vil ikke slåss på de, altså. Jeg vil egentlig ikke slåss på noen. Jeg er en fredfull bie. Ok, det er egentlig ikke heller. Jeg er en raccoon. Hva er det for noe på norsk igjen? Vaskebjørn. Hva er det jeg er? En vaskebjørn. Vaskeekte vaskebjørn er jeg, kanskje. So, we'll be able to listen in on his conversations. Yes, I thought things might go more smoothly with an ear on the inside. Just be careful with the fine art. Take any damage and the painting's ruined. Yes, yes. Da må vi greie å komme oss dit uten...
Og ta noe skade. Det liksom litt av greia her nå. Vi skal bort. Dit skal vi bort. Yes. Stemmer, vi skal opp i andre etasje der borte. Shit. Hopp. Der skjer. Det var ganske nære faktisk. Kan ikke risikere å bli... Wow. Ikke skyt meg nå. Vær så snill. Jeg kan ikke bli skadet ut, og det er litt av poenget. Det er litt av vanskeligheten med oppdraget her. Men jeg har klart oss ganske greit bra nå. Vi skal bort her, vi. Hit skal vi. Vi ser sånn. Vi kan fortsatt ikke ta noe skade, det er liksom litt av vanskeligheten med oppdraget. Men nå har vi kommet oss inn hit, det er liksom et checkpoint da. It's all right. I never was one for the direct approach. Swell, because the indirect approach is way up there through that air vent. Yes. Her så må det være dritkult å jobbe. Det der sånn er verdens beste jobb. Det er liksom feie på nattklubb. Det er jo dritkult. Ok, det er ikke så kult egentlig, men... Det ble jeg nok sett med sannsynlig, men... Så slo jeg til Finn. Det var egentlig ikke meningen. Men jodo, vi gjorde det for det. Eller så har jeg spilt spillet før, så jeg vet hvor jeg skal. Det sitter der ennå. Det var for ikke noe problem for meg lenger. Se, over her, og så er det over der, og så er vi fremme. Nei, vi må gå bak foss nå da, men... Åh, faller jeg virkelig ned der? Skal slå han hver gang jeg går forbi. Forhåpentligvis er det siste gangen jeg trenger å gå forbi der nå. Sånn. Og så hopper vi her. Whoops. Og så går vi bort. YOLO. Og så tar vi og hopper sånn, ja. Flink til å være slei. Og så gjennom her. Sånn. First person view igjen, det er dritkult. Fikk vi liksom skrik, er det ikke da? Jo. Det er faktisk skrik, ser det ut som hvertfall. Hey, job completed. Da skal jeg vel komme meg ut. Også er det greit hvis jeg må komme meg ut uten å bli skadet, for da får jeg faktisk masse penger for det. Kan jeg selge denne arten? Kan selge den for masse penger. Så blir jeg skikkelig fancy og skikkelig rik og sånn. Skal se om vi klarer å komme oss tilbake uten å bli skadet. Det er... Oi, shit, det er litt av problemet mitt nå. Men jeg skal klare det. Ja, jeg vet hvordan jeg løper. Altså, jeg har løpt lenge før du fortalte meg det, din... Skilpadde. Ok. Vi er der. Shit. Ikke bra. Hopp. Oi, hopp da. Der. Nå får vi masse cash for den. Nå kan vi selge den på 20 nettet, kan vi ikke det? Jo. 200 liksom. 200 cash. Se, nå kan jeg bli Murray også. Han har ikke vært der nå. Han er dritsterk. Skal vi prøve den i kamp? Hvorfor takker alle han? Ingen har sjans mot den. Flash var ute etter bråk, eller? Liksom, det er ikke noe vits å være redd etter når du er Murray, for han er for rope. Men han skal bort dit, i hvert fall. Men han kan jo ikke... Han kan nesten ikke være på... Eller på taket, holdt opp, fordi han er... Ikke så atletisk at det gjør noe. Skal jeg banke, eller? Bare banker hvis det kraller, ja. Dette tror jeg er et rent fighting-oppdrag, er det ikke det? Jo.
Det er ganske lett. Jeg skal kaste på den der, jeg vet det. Yes. I don't know. How am I supposed to get past these lasers? You should be able to break that power box by throwing something at it. Press the circle button to use your stomp move near the ice machine to pick up a block of ice. Then press the square button to throw the block at the power box. Hit the circle button to pick stuff up and the square button to throw. Got it. Got it. Det nice. Vi bare kaster isen, og så forsvinner Lasan. Sef, skal jeg gjøre det, jo? Sånn, vet du. Ha det bra! Bam! Vi kaster den inn i laseren, vi. Ingen har sjans mot laseren. Det er her vi skal være. Vi skal kaste råttene oppi der, skal vi ikke der? Jo. Rone trehakk nå. Jeg slo jo der først. Det er dum, eller? Vi må bare kaste nok rotter oppi der. Jeg husker ikke hvor mange det var, da. Der! Det var ikke verre enn det, liksom. Det var liksom hele oppdraget til Murray. Det er ganske lett å spille her, altså. Jeg tror det blir litt sånn verre etter hvert, hvis ikke jeg skal være. Noen oppdrag er verre enn andre, selvfølgelig. Og en ny presentasjon, som vi kan avslutte episoden med. Okay, fellas, I've constructed a plan to get at the clockwork tail feathers, but we'll need to pull off a few more jobs to set things up for the heist. First, Sly will have to pick a few pockets in the theater so that we'll have access to the spotlight control center. Once that's accomplished, we'll be able to turn off all the security around the printing press. We'll need your muscle, Murray, to take out all the exterior alarm horns. We don't want anything to alert the guards while we pull off the big job. And finally, we'll need to get into the discotheque to drop this mirror ball. Trust me, it's all part of the plan. Yes, it's all a part of the plan. Men med den avslutningen så skal vi faktisk avslutte episoden. Så husk å trykke like, folkens. Husk å trykke abonner. Så snakkes vi i episode 4 av Sly. Ha det bra!